Grønland skisenter 16. desember. Det er kostet vi snølegger oppover bakken, men det gjør vi faktisk, det har vi gjort det siste halve døgnet. Full spiker oppover, det er jo flott, og vi får jo... Vi kan jo kjøre ganske hardt på kanonbanen, men det blir jo ikke en eneste hen. Det er jo greit, vi kan antagelig bare treffe her i morgen, eller til fredag. Tjenestor heistrassin, den har vi ikke begynt på enda.